Steinalderen tog ikke slutt fordi vi gikk tom for stein. Den tog slutt fordi vi mennesker utvikler oss og alltid søker nye og bedre løsninger. Der hvor batterier en gang kunne gi et barn noen minutters glede, kan de i dag løse mange av verdens utfordringer. For å nå FNs bærekraftsmål vi nødt til å produsere batterier kraftige nok til å kunne bevege store konstruksjoner. Det krever at vi finner bærekraftige og miljøvennlige måter å lage disse batteriene på. Fra fremstilling av batterimaterialene til innsamling, bearbeiding og resirkulering av brukte batterier. Norges lange tradisjon med materialproduksjon samt vår høye tillit og gode erfaring med samarbeid, det vil være helt avgjørende for at vi lykkes. For selv om vi ikke tom for olje og gass ennå, hvem vi om vi ikke leter etter fremtidens løsninger? Vi Sumbat, og vi skaper verdens mest bærekraftige verdikjede for batteriproduksjon.